Hallo, Løken! Hjertelig velkommen til en ny episode med Super Smash Bros. Med naturlig. Nå prater jeg litt for fort her, men... Velkommen til en ny episode. I dag skal vi fortsette der vi slapp. Det skal kjøpes i 200 i gruppe C. Så la oss ha titt på statistikken så langt. Vel, etter runde 1 så var det Young Link og Luigi som tar seieren. Og la oss ha titt på kampene i runde 2. Det er Zelda mot Young Link. Oi, se her da. To motstandere fra samme spill. Det er ikke sant, men først... Bror mot lillebror, kan jeg si. Pichu mot Pikachu. Og de to musene skal kjempes i... Donkey Kong Island, Kungo Jungle. Og... Der er vi i gang med kampen mellom Pichu og Pikachu. Mamma mot... Vet ikke jeg. Mamma mot pappa. Nei, det blir feil. Vel, de er da i gang da. Slår hverandre og... Åja, kaster han bakover da. Kom igjen, Pikachu. Jeg liker virkelig ikke designet på Pikachu i første generasjon, for den er feit som bare faen. De er... Ja, Pichu har gått ut med skikkelig rosa... Skinn, og oi, ja, da blir det, vi kan tenke oss å se masse strømgreier her, sånn. Det fungerer jo ganske bra med to strømpokémon, utifra miljøet, liksom. Det er et vann, vet du. Skjønte hun. Oi, ja, Pichu, ta den der strøm... Thunder. Ja, og gjør det igjen! Ok, det er bra, Pichu. Åh, Pichu er ute! Hva var den krokodillen som datt ned i hjelpa der, sånn? Nei, whatever. De er da i gang. De slår hverandre, og... Ja, de slår hverandre, og da kommer frem en... Tryllestav, ja. Kom igjen. Slå med den tryllestaven. Ja, ja. Og det er en sånn der scope-greie. Ja. Ja. De slår hverandre, og... Ja, de slår hverandre. Det er ikke noe mer å si om det, sånn, egentlig. Ja, kom igjen nå. Ja, det er en bombe, ja. Noen kommer til... Nei, hæ? Ok, bombe datt ned, ja. Det er da ikke vanlig. De slår hverandre. Det er ikke noe mer å si om den kampen, egentlig. De bare slår hverandre og hopper rundt og henger til... Ja! Pichu er ute! Pikachu! Er i ledelsen! Men de slår hverandre, ja. Ja. Ja, de slår hverandre, og... Ja. Er det noe mer å si egentlig? Bare slå hverandre. Og hopper unna hverandre og... Ja. Åh, ok. Pikachu feilet nesten der sånn når han brukte... Jeg vet ikke. Men Pichu... Åh, ja! Ok! Ok, Pikachu vant da denne kampen over Pichu! Klar for kamp nummer 2. Det er faktisk Zelda mot Young Link. Så dette kan bli veldig interessant. En yngre Link møter en voksen Zelda. Ja, dette kan bli veldig interessant kamp. Og de skal kjempes i Mushroom Kingdom 2. Og der er kampen i gang, og Zelda begynner å banke til og sende ut den ditt fire og treffer Young Link som bare det. Oi, se her, der begynner Link å stappe seg. Stappe med... Oi, det var litt av en smell her. Og der bruker Zelda Forest Wind for å teleportere seg fra avgrunnen. Og der slår Link til, og... Oi, der sparker han til. Oi, der grepet tak i Link og sparker igjen. Oi, og der slår Zelda tilbake, bruker Dis Fire, men det boomer. Og oi, der fikk Link for tak i en sånn blomst, lipstick, som kan kalles det. Oi, se her da, se på Young Link, han fikk mye juling av prinsessa, og der får utviklet seg til Sheik, og der kommer det egg som er besluttet fra Beardo på siden av... Oi, og får et slag fra Sheik og sendte Young Link rett ut, og han er tilbake og slår til med sin spin attack. Og klarer Link å komme? Ja, da gjorde han det. Og han begynner å slå til med sverdet, og der... Oi, det var... Der var Sheik ute, og der kommer hun tilbake.
Se her. Oi, oi, oi. Det er ganske jevnt mellom disse to her. Oi, oi, oi. Skikkelig, skikkelig slagsmål. Ok. Oi, oi. Wow, det er godjevne med disse to. Oi, det er skyt. Oi, oi, hva er det? Link skyter ildpil, og Zelda skyter sånt ninja-kniver. Hun er en chica, så det er sammenlignet med ninja. Og der sparka Sheik ut Young Link ut av skjermen, og nå er Link tilbake, og vi gjerne har revansj. Og oi! Da skal vi se til det blir veldig... Oi, skikkelig slag. Og det er... Oi, oi, oi. Det er ganske godjevne, og Sheik er litt i dårlig form akkurat nå. Er like tynt han. Hvis ikke han må gjøre noe, og der slår jeg Link til. Oi, skikkelig enda en spark. Og skyter med pil med bommer, og der fikk jeg slag. Oi, for det slag. Oi, der kommer Young Link. Skikkelig tilbake. Det er ganske godt jevnt. Oi, skikkelig... En slag fra Young Link sendte Sheik rett ut. Og nå er det 1-1. Og hvem vinner? Hvem vinner? Ser ut som Young Link er... Nei, ikke tynt han nå. Oi, ut det her. Og der sender Link seg der. Spark fra Sheik. Og enda en spark fra Sheik sendte Link, Young Link ut av skjermen. Og vinneren er Young... Nei, Sheik. Ja, etter to runder så er det Pikachu, Luigi, Zelda og Young Link som har en seier hver. Mens Pichu har ikke vunnet noen ting. Så, da tar vi titt på kampstatistikken i runde 3. Det er Pichu mot Zelda, men først Pikachu mot Luigi. Og de to skal kjempes i Super Flat World Flat Zone. Der er kampen i gang, og Luigi starter med å kaste en blå flamme, og treffer dette, altså. Oi, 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 se på Pikachu, han får mye juling, og der slår den tilbake med sin elektrisk sjokk. Og, oi, Luigi greier tak i Pikachu og kaster av gårde, og sparker det ut av skjermen. Wow, det gikk veldig fort, folkens. Og, oi, se på det her, se på det her, se på Pikachu, og se på Luigi, og der kipper han og skikkelig sjokk. Der kommer det kapser, oi. Og der kommer Kapsen, og der er Fan, og der slår Pikachu tilbake med sin elektro-angrep. Og der kommer Luigi tilbake, og der... Oi, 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 og kaster han helt ut. Oi, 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 de er veldig gode inne. Og der er en hammer, og Pikachu... Ja da, han fikk tak i det. Og Luigi må prøve alt han kan for å holde seg unna Pikachu. Oi, oi, vi må være forsiktig, være forsiktig. Og der forsvant det. Heldigvis så overlevde Luigi, og sparker Pikachu rett ut av skjermen allerede. Wow, det er ikke gått til 2 minutter engang. Og der kommer den, oi, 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 så er Pikachu, oi, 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 se her. Og der grep tak i Pikachu Luigi, og her, da kommer det verktøy fallende fra himmelen. Og der slengte Luigi Pikachu rett ut, og vinner kampen. Wow, den kampen varer bare 1 minutt. Gjøres klar for kamp nummer 2. Det er mellom Pichu og Zelda, og de skal kjempes i Donkey Kong Island, Jungle Japes. Og der er vi i gang i kampen. Ok, så Pichu er ute. Men vi er i gang i kampen mellom Pichu og Zelda, og Pichu har allerede mistet et liv. Ok, så Elva viser ingen nåde akkurat. Så, da er de i gang, slå hverandre, og ja. Pichu må virkelig trå til hvis... Åh, smart! Men Pichu må virkelig trå til hvis han skal få til noe bra nå. Åh, ikke det... Åh, jeg lurer på om han skulle dette ned en gang til. Men de er fortsatt i gang. Åh, forsiktig der, Pichu! Åh, ok! Der var... Det gikk fint. Det er bra, Pichu. Og Zelda endret form til Sheik. That is okay, Sheik. Så, ja, Pichu. Åh, ja, kom igjen, Pichu. Nei, du må få til dette her. Åh, her er bombe, og... Pichu reagerte ikke. Og der er Sheik ute også. Ok, det er...
Denne elva viser virkelig ingen nåde for denne kampen. Ok, de er da i gang igjen, ja. Åh! Spark Pichu bakover! Det er bra, vet du. Kom igjen, Pichu. Gjør noe bra nå, Pichu. Pichu! Ok, Shaq. Du slår på en veldig rar måte, du, Shaq. Veldig spesiell måte du slår på. Men, ja da. Åh, strøm! Farlig! Besvidd, vet du. Oi! Bare, Shaq bare greip tak i det, så bare tok han også, men det samme gjorde Pichu bare tok han også, så gikk han skikkelig sjokk og bare kastet han i gjerne. Fôr! Det var noe mat der til Shaq. Shaq. Shaq! Åh, kom igjen, Pichu. Åh! Pichu er snart ute, ja, nå, vet du. Ok, hva kommer til å skje nå? Ja, åh, blir kastet opp! Zelda er vinneren! Vel, ser det som Pichu er i dårlig form i dag. Vil Pichu komme tilbake sterkere, eller er han ute? Vel, Luigi og Zelda er på delt ledelse, Pikachu og Young Link ligger på delt tredjeplass. Så det er bare to runder igjen, så får vi se hvilken av de tre av de fem deltakerne går videre til sluttspillet. Det får vi se i neste episode av Super Smash Bros. Spillturnering. Glem at du liker og abonner hvis du er ny. Og del gjerne videoen til alle Smash-elskere her i Norge som du kjenner. Så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!